Vi har jo tenkt vi skulle lage en film om de tre hotteste tipsene dine på fluevalg her på New Zealand. Ja. Nå har dere vært her i tre måneder. Nå har det vært tre måneder med fisking. Ja, så nå har du gjort opp noen erfaringer. Ja, det vil jeg si. Absolutt. Så, ja, vi hadde jo, vi kom jo helt ut uten fluer. Ja. Og bare begynt å binde med en gang. Mm. Litt sånn på måfå egentlig. Prøvde mye forskjellig. Ja. Tok veldig, vi hadde de første fiskene på sånn typ vårflimitasjoner. Mm. Elker, Cadiz og Europea og sånne ting. Ja. Og så begynte å binde litt sikader. Ja. Tenkte det var kult. Ja. Og det har vist seg å være effektivt. Veldig effektivt. Så jeg har en enkel variant som jeg har bunnet i selv da. Mm. Det er som en skombille, ja. Men bare med bein på første segment og ikke neste. Ja. Og med vingen. Ja. Og så enkelt er det egentlig. Ja. På New Zealand så er det veldig populært å bruke noe som heter blowfly. Mm-hmm. Som er som en sånn litt sånn svart insekt. Det kan være en bille, en liten sikade. Ja. Sikader kommer i alle forskjellige størrelser. Ja. Men ellers så går de gjerne opp i en liksom stor sikade da. Ja. Det er liksom blowfly. Det er en mellomting da. Ja. Og hvilken størrelse er det her? Dette er 10-9. Dette er 9. Størrelse 9. Ja. Allrounder. Ja, allrounder 9. Du kan, jeg begynner noen av i 7. Ja. Men vi har erfart at jo større du lager de, ja, jo større sjanse er det for at fisken ikke tar de med, eller får de inn i kjeften da. Ja. Så, ja, det er en fin størrelse. Ja. 10, den er jo så stor. Nei, sånn. Mm. Så lenge du har noe som er foam, litt svært, med bein, det finnes ikke vært en mau for alt det her. Ja. Tror jeg kan være effektivt. Og det som er effektivt, ja, det er hvis du kaster denne sånn lammer i synsfeltet til fisken. Ja, 20 centimeter foran. Ja, 20 centimeter foran, sånn, ser pluppet. Perfekt. Åh, det er deilig faktisk. Og den går du alltid først med? Altid. Det er alltid først med, bare fordi det er så deilig å se det komme opp, og det er så deilig å filme det, ikke sant? Ja, det er helt nydelig. Legg på et sånt klipp. Ja, jeg skal gjøre det, ett klipp. Eller to. Ja, to klipp. Det er verdt. Deilige vart. Åh, magisk. Ja. Ok, det er første vart. Ja. Så skjer det 50% av gangene at den ikke tar. Mm. Da må du på med valg nummer to. Mm. Sjelden at jeg prøver med en annen tørrflue. Mm. Eller via, jeg og Tuva. Mm. Det går som regel rett ned i nymfeboksen. Mm. Og setter på en nymfe alla egentlig startet mye med vanlig fasanhalnymfe. Mm. Gått litt mer over på å være litt mer kreative, bruke litt CDC, gjerne kulode. Mm. Både, dette er jo en svart kulode. Mm. Jeg tror ikke det har så mye å si. Nei. Det er litt mer hva jeg begynner på ukesformen, hva vi bruker neste uke. Ja, ikke sant. Så, men den har funket bra. Ja. Svart kulode, og så bare brun. Ja. Størrelse 14, nymfekroker her da. Ja. Så den er litt mindre enn den vanlige størrelse 14. Ja. TMC 3769. Mm. Veldig fin. Ja. Så det er det som alltid går på som nummer to. Mm. Du kan jo ta og vise et klipp av en napp inn i gangen. Ja, men gjør det her, for det er ganske kult det. Med den flua også? Ja. Jeg gjør det. Går den ned, altså. Det er en deilig møte. Ja, det er det. Ja, det er det. Men, mm, så har du de tilfellene, jeg tror at du hadde fisk, men det hadde du ikke. Har du de tilfellene hvor det ikke funker heller? Mm. Og da er det gjerne det jeg gjør da, mm, det er at jeg tar i krokbøyen på den, mm, så tar jeg kanskje så langt, mm, med gjerne litt tynnere fortom. Mm. Noen ganger går jeg helt ned på 5x, mm, ellers fisker vi alltid med 4x. Ja. Ja. Altid. Altid. Ja. Gjerne 5x, mm, eller gjerne 5,5x, mm, rundt der. Ja. Det er da 0,15, 0,16, mm, ja, ish. Noe i den 4x er gjerne 18,5. Ja. Og da knyter jeg det i krokbøyen her med vanlig sluknytte. Ikke sant? Så langt. Ja. Og så setter jeg på en liten uvektet nymfe. Den var liten. Ja. Oi, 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 oi. Og det fikk jo du erfare at funket i dag. Ja, det fikk jeg. Ja. Det gikk fort nok. Ja, det gikk fort. Så fort vi satt den på, første gode kast, da tar den. Ja. Vuff, og så var den borte. Så nå begynner du nye. Da begynner jeg nye. Nei, så det er de da. Ja. Egentlig, hvis du begynner en liten uvektet fasanhalnymfe, ja, det var det vi fisket med i dag. Ja. Krokstørrelse, nå er den i krokstørrelse 17, men det er en ganske liten, kortskaftet krok. Ja. Dette er en TMC
1112 TR, populær tørrflykrukke hjemme i Norge. Mm. Den du fikk på i dag, det var størrelsen 19. Størrelsen 19, ja. Enda mindre enn den du holdt på der. Så jeg skal binde, nå holder jeg på å binde, skal binde to av de også. Ja. Og der har du kanskje topp tre. Ja. Cicade. Kulehode, størrelse 14, gjerne fasanale. Jeg tror ikke det har så mye å si. Nei, vi bryr oss egentlig litt om det, og det ikke sånn, hvis den ikke tar en krokstøtte 14 kulehode fasanale, så gidder jeg ikke sette på en krokstøtte 14 kulehode harøre. Nei. Det som ikke. Nei, det ikke så mye skifting. Nei, det ikke det. Nei. Men taktikken som vi gjorde i dag, å sette på den her lettvektsflua bare som lagt bak, det det sånn jeg har fått den største. Fått 4 kilo Oi. På akkurat den måten. Mm. Tok også en lille. Ja. Kult. Så, det heftig å kjøre sånn fisk på så liten krok. Ja, det var ikke bra. Det var brutalt. Ja. Ja. Ja, ja. Ja, men det er bra. Nei, men, det gjør det. Tusen takk. Det var hyggelig. Ja. Og så er det sånn at for dere som kanskje lurer, så er det sånn at de fluene her, det håper jeg du skal binde og ha til din egen kanal. Ja. Så at da kan du gå over på Vebjørn sin kanal. Gjør det. Og jeg legger vel link i beskrivelsesområdet. På det tidspunktet her så håper jeg vi heter Slow Rise Productions, ja, eller Slow Rise Media, et eller annet sånt. Ja. Hvis ikke så er det Vebjørn Kjelland da. Ja. Linken ligger der uansett. Ja. Så klikk deg inn og se på de og bind etter Vebjørn. Gjør det. Gjør det. Så prøver vi i morgen. Prøver vi i morgen. Ja, jeg gleder meg til det. Ja.